dag er en sånn dag. Det er greit. Så her har vi makkeren. Og så burde jeg kanskje åpne opp denne, ja. Hvem dato er det da? 22? Ja. Hva er det til to? Oi, dagkrem! Det trengte jeg. Med aloe vera. Takk, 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 takk. Da har jeg endelig fått redigert ferdig vloggmusen fra 20. og 21. Fordi jeg vet ikke, jeg er helt fjern nå. På grunn av feberen, og ja, jeg vet jeg klager over det hele tiden, men nå har jeg til og med vært hos legen og sånt, og det blir ikke bra. Og nå er det sånn, når jeg har feber så blir jeg så sykt fjern, jeg greier ikke å gjøre noen ting. Så jeg er veldig stolt over at jeg har greid å redigere ferdig vloggmusen i hvert fall. Men jeg tenkte å vise dere en annen ting, og det er det at jeg har selv betalt for det her da. Men jeg har hørt så mye godt om Goodiebox, så jeg bestemte meg for at jeg bare skulle kjøpe meg et abonnement. Og da fikk jeg første pakka i nå for litt siden. Så tenkte jeg bare kunne vise hva som er oppi her. For jeg synes jo det er så gøy, det er jo liksom en månedlig gave til deg selv da. Go with the glow, står det liksom hva de forskjellige tingene her er. Så det ser sånn her ut. Så første her er et sånt håretowel, sånn hårehunkle, som er til å tørke håret med da. Og så har jeg fått en day cream fra Echo King, eller noe, som er vegansk, veganskt merke, dagkrem. Jeg liker alltid å prøve ut kremer, det er noe av det beste jeg vet om. Den ser sånn ut. Så har jeg fått et par med løsvipper fra Fur. Jeg bruker jo ikke det, for jeg har jo... Men det er jo en fin gave å gi. Og så er det en... Cleansing foam fra Rituals. Og til ansiktet da, tipper jeg på at sånn fjerner sminka og sånn. Og det er veldig, veldig deilig å ha i dusjen med foreoen min. Så er det en metalløyenskygge fra Pace Zero. Sånn ser den ut. Åh, den var jo sykt creamy. Men det her er jo sånn foam, ja. Det er liksom flak oppi her. Det er sånn flak oppi den, det er vanskelig å forklare, men metal foil eyeshadow. Og så har vi en leppestift fra Model, som er i fargen Rhubarb. Ganske fin farge da. Kanskje ikke min personlige favoritt, men det går an å dytte den lett på, og så blir det... Ja, og så likte jeg veldig godt pakningen til den. Den var veldig fin. Så det siste er Instant Correcting Serum. Da får man med en liten sånn, lite serum. Det var sykt rennende, ja. What the fuck? Det renner jo som bare grisen jo. Da har jeg fått åpnet den første gutteboksen min. Veldig fornøyd med den. Gleder meg videre for å se hva man får videre. Nå skal jeg egentlig ha vært hjemme i det, men greia er det at jeg måtte lage vlogmusen, så da kommer jeg litt senere da. Det får bare gå. Nå skal jeg fortsette å pakke, for nå, jeg vet ikke om jeg har sagt det til dere, men jeg tenkte å dra hjem til Re nå i dag, og være der til julaften, fordi jeg er jo ikke frisk, og da er det noe deiligere å bare dra hjem nå. Uansett ikke noe jeg hadde gjort her før det. Så ja. Har du tatt med deg mat? Feberen har gått litt ned, men når man tar temperaturen i munnen, så skal man legge på 0,5, som betyr at nå står det 37,5, som betyr at jeg har 38 i feber. Og jeg har ganske lav kroppsvarme som vanlig, så det er kjipt. Jeg har ikke hatt så mye feber på lenge faktisk, jeg har bare vært så vidt litt grann. Men jeg er i hvert fall hjemme nå, i Re, og her skal jeg være da frem til første jul da. Så skal vi lage marsipan i dag. Så beklager på at jeg ikke vlogger så mye i dag, men jeg er ikke helt der. Så jeg tror nok kanskje at den vloggen her blir satt sammen om morgendagen, fordi det ikke skjer så mye i dag. Men i morgen skal jeg i hvert fall kanskje gjøre noe juleærener, jeg vet ikke. Men det er deilig å slappe av. Få litt trøst når jeg er syk. Dere må sikkert være drittlei å høre at jeg er syk, men that's reality. Nå skal jeg lade kameraet. Det er rommet mitt. Skummelt. Then you know it's Christmas, when the snow starts to fall.
Then you know it's Christmas for the children above all. Then you know it's Christmas, 'cause Santa's on his way. Vi dro på butikken klokka tre. Klokka kvart over fem. Vi har ikke bare vært på butikken da. Vi har vært på hele senteret. Jeg synes vi har vært ganske kjempestreff. Åh! Ja, og jeg somlet, mener du, eller? Du er litt somlet, ja. Ja, når er det å somle, da? Du stod jo lenge opp og pratet med... Ja? Ja, det tok lang tid. Du hadde uansett brukt like lang tid til å bestemme deg for det der øreboblet din. Jo, jeg pratet. Jeg hadde bestemt at jeg skulle ha det. Jeg hadde ikke sett det. Jeg hadde ikke sett det. Du, jeg pratet med Tora fordi du skulle inn dit. Jeg ble. Så ikke... Skyld på mora di. Skyld på meg, i hvert fall. Så brukte du innmari lang tid på bordet. Og så brukte du innmari lang tid på bordet. Jeg hadde allerede bestemt meg, men du drev å kikke mye på bolet du også. Du var sånn. Du hadde ikke bestemt. Ha det! Nå tenkte jeg å vise dere hva jeg har kjøpt i julegave til onkel og bestefar. Brønn med de ikke ser denne videoen her. Det er alkohol. Promoterer ikke for det, men promoterer heller ikke for det. Så jeg var på bolet for å finne noe juleøl da. Noe fancy. Så jeg kjøpte tre øl til hver. Først er en... Jeg vet ikke hva jeg skal lese på her nå, men den ser sånn ut. To av den da. Og så en lederer. Lederer? Sikkert god. Ringnes julebok. Flott øl sikkert. En, nei, jeg orker ikke. Den ser sånn ut. Mack. God jul 2019. Hvis du lurer på hva du skal gi til voksne, og du er gammel nok til å kjøpe alkohol selv, og de liker øl, så kjøp bare litt forskjellig. Så kan de smake. Hadde du blitt glad for den gaven, pappa? Kommer han på om det er lys eller mørkt øl? Åh. Hva er det du lager? Stekte poteter. Åh. Og svinestek. Skal du lage pytt i panne? Spytt i panne? Åh, herregud. Then you know it's Christmas, snow starts to fall, and then you know it's Christmas for the children above all, and then you know it's Christmas, 'cause Santa's on his way. We'll stand under the mistletoe. Christmas Day. Oh, holy night, the stars. Fy faen, det var jævlig varmt. Ah, i helvete. Nå sitter jeg i badekaret her, altså. Det er crazy motherfucker. Og formen, den er sånn opp og ned hele tiden. Det er helt sykt. Jeg håper at jeg ikke mister smaksløkene mine til moralen. Og det er det eneste jeg ber om. Nei, jeg ber om å bli frisk, faktisk. Nå må ha feber, så er det jævlig kjedelig, men det vet dere. Ikke noe... Fokus og snakke om det videre. I hvert fall, jeg tenkte å vise den ansiktsmaske jeg har på meg nå, for den fikk jeg i pakkeleken vi hadde på julebordet på lørdag. Og Katrin hadde kjøpt den. Så det var en sånn her Replumping Shot Fresh Mix Tissue Mask. Som er et Hyaluronic Acid Serum, som du heller oppi den her skiten da. Det var veldig gøy, det var veldig kult konsept på den, og ja, den er fra Garnier. Jeg liker den veldig bra, passformen på den her, det er faen meg perfekt. Jeg synes at Garnier sine sånne sheetmasks er veldig bra, fordi at den passer så bra til ansiktet mitt, i hvert fall. Og den legger seg bra, og den liksom driver ikke og sprekker opp og får luften med seg, og den er bare veldig bra. Så nå har jeg sittet her litt i grann, sitter og ser på vloggmøster og sånt. Så skal jeg bare, etter jeg er ferdig med ballen, skal jeg bare ta på meg julepysjen, gå ned og se på kvelden for kvelden videre og bare chille. Jeg venter med å vaske håret til i morgen, bare fordi at å føne det håret tar seriøst en halvtime, kanskje 40 minutter, og det er ikke kødd engang. Vil jeg at det skal være så mykt og deilig til morgen som mulig, sånn at jeg kan... Forhåpentligvis kan, for jeg skal krølle hår og sånt i morgen, og da tenker jeg at forhåpentligvis så kan jeg bruke de krøllene, eller bruke håret mitt, holdt jeg på å si,
videre I romhula også. Et par dager I hvert fall. Så ja, jeg skal bare fortsette å gjøre det. Men jeg gleder meg veldig til julaften I morgen. Jeg håper det blir en full vlogg og at jeg får redigert den ferdig på kvelden. Bare laste den opp klar på 25. Men jeg vet ikke hvordan nettet her til å laste videoer enda. Fordi jeg må jo bruke mitt eget mobilabonnementnett, altså 4G. På grunn av at det så ræva her. Jeg vet ikke hvordan jeg gleder å bo her engang. Så yes, follow me. Og I morgen skal jeg også ta litt ansiktsmasker og sånt. Det gleder jeg meg ikke. Ja, chill her. Mamma pyntet til jul, da. Ta-da! Pappa ser på en ræva science-fiction-film. Science-fiction er moro. Så jeg tenker egentlig at det det for denne vloggen. Så I morgen det julaften, og det vlogg med sofaen. Synes du jeg har vært flink, eller? Du har ikke gjort en dritt. Jeg har ikke redigert vloggmessene mine. Åh, vloggmessene? Jeg trodde du hadde pyntet til jul, ja. Faen, jeg pyntet juletreet da, ikke si noe. Ja, det var det. Du har vært med mamma på den der trege shoppingen henne og så. Ja, du elsker shopping. Det gjør jeg ikke. Så, hvis du likte videoen, hva skal du gjøre? Ja, da må du trykke like. Trykk like hvis du likte videoen, og hvis du kommer til samme vlogg med oss. Hvis ikke du har trykket på abonner-knappen, så må du gjøre det. Da blir det svart. Den blir grå. Så ses vi I morgen på julaften. Gled meg til å se når pappa åpner gavene for meg. Ha det. Slutt.